Ryggjafylkets fjell og dype fjord, Jardalandets brede brune jord, Nordhavets salte vanne, høye bølger skummende mot strandet, denne skjønne rad ringer kransen om vår gamle stad. Disse strofene fra bysangen er mer enn festtaleri. De peker kort og godt på de realiteter Stavanger er bygget på. I mer enn 1000 år har mennesker funnet sin levevei langs Vågens bredder. Det var her det startet, i denne gode havn som skjærer seg dypt inn i byens hjerte. Her kom de fra Ryfylke og Jæren, vant med små kår, men villige til å ta et tak for seg selv og byen. Byens tidligste vern og feste var kirken. Det var kirken som skapte byen, og det var kirken og senere kongedømmets behov for et senter i denne delen av landet, som berget byen gjennom senmiddelalderens krise etter svartedauden. Byen opplevde vekslende kår. I dansketiden ble for eksempel både byprivilegier, bispestol og lærd skole overført til Kristiansand. Men byens beliggenhet og folkets tiltakslyst overlevde også dette. Ja, mer til, både bybranner og økonomiske kriser. Utviklingen skyter fart fra ca. 1810 og utover. Grunnlaget for velstand og vekst var et rikt sildefiske sør om Karmøy. Penger tjent på fiske og fiskeeksport ble investert i seilskip, og Stavanger vokste fram til å bli en av landets ledende sjøfartsbyer, med et folketall på ca. 25 000 i 1875. Men så, omkring 1880, endres historiens gang. Ja, faktisk dreier det seg om det moderne Stavangers fødsel. Det begynte med et brak, et forskrekkelsens ras, som syntes å skulle sluke alt og alle. På et tiår gikk byens rikeste handelshus konkurs. Kjøpmannshusene rundt Vågen, Køler i Hillevåg, sommerhus som Ledål og Sølyst og andre, ja, de mistet det meste av sin glans. Den gode klangen fra arbeid og virksomhet ved skipsverftene og sjøbodene langs Vågen ble svagere hvis den ikke stilnet helt, for en stund. Byen måtte liksom summe seg etter katastrofene. Men ikke lenge. Nye muligheter og nye tiltak var alt i emning. Tross dårlige kommunikasjoner hadde handelen med omlandet vært livlig. Men nå ble byen langt sterkere knyttet til distriktet. I 1878 ble Jærbanen åpnet. Den nye jernbanestasjonen var planlagt å ligge der Kiellandshagen nå ligger. Breiavatnet skulle fylles ut. Til alt hell var ikke bunnforholdene gode nok, og stasjonen ble lagt på den gamle Kannik-ågeren. Jærbanen knyttet både Jærens rike jordbruk og den allsidige industri nærmere byen. Etter hvert ble det også opprettet rutefart fra Ryfylkefjordene, og bønder på seiltur til byen ble sjeldnere. Frem til 80-årene hadde Stavangers viktigste handel med uteverden bestått av sildeeksport til Østersjølandene. Varene ble saltet i byens sjøhus og fraktet til kjøperne i byens egne seilskuter. Store var de ikke, men mange. Mer langfarende var de større skutene som dro til Svartehavet i korntreiden. Stavangerrederne var svært forsiktige med å ta del i overgangen fra seil til damp. Seilskutene kunne lenge hevde seg godt i konkurransen. De var billige, både i anskaffelse og drift. Kanskje var angsten for nye tilbakeslag også sterk. Da silden forsvant fra kysten, ble det smått med salting og tønnefabrikasjon. Men de tomme sjøhus skulle snart komme til nytte.
Hermetikkindustrien tok plassen. Og den ble byens redning, men også dens akilleshæl. Denne industrien ble sterkt sesongbetont. Den var arbeidskrevende og var dårlig lønnet, et forhold som viste godt igjen i kommunens budsjetter. Et påfallende trekk var at så mange av de nye fabrikanter var sjøfolk, ofte kapteiner og stuerter. Allikevel var ca. 70% av arbeiderne i hermetikkindustrien kvinner. Troen på hermetikkindustrien var stor. Det viser blant annet veksten i tallet på fabrikker. Fra 6 i 1885 til ca. 70 i 1924. Enhetene var mange, men små. Denne nye industrien, som lenge kunne glede seg over gode konjunkturer, ga ringvirkninger som ytterligere økte behovet for arbeidskraft. Det ble opprettet kassafabrikker, maskinfabrikker, grafisk industri og blikkemballasjefabrikker, og innflytningen til byen økte ganske sterkt. Her var arbeid å få. En naturlig følge var at byggevirksomheten økte. Ved århundreskiftet peker en på at byen i dag er nådd nesten opp til Vålandspipen, som for de gamle sto lik så fjern som Ullenhaug for oss. Skal det bli ved på denne måte, skulle det være morsomt at vite hvor vi ender når neste århundre er ute. At byen under disse forhold var preget av optimisme og tiltakslyst er sikkert. I disse årene ble det også fortgang i offentlig bygging. Byen fikk turnhall, teater og museum. Både Storhaug skole og Våland skole ble bygget i disse årene. Og sist, men ikke minst, den såkalte kombinerede innretning ble avviklet. Stedet som fungerte som sinnssykehus, sykehus, fattighus, steinhuggeri, bespisningsanstalt, likhus, kogeri og vaskehus, alt under samme tak og under de usleste forhold. Det var ikke rart at mange trakk et lettelsens sukk da Stavanger sykehus ble åpnet i 1897. I disse årene fikk byen både telefon og elektrisitet. Et lite verk inne i Oltedalsvassdraget sørget for kraft. Ved den anledning ble byens strømbehov spådd en mildt sagt lys fremtid. Verket skulle avskrives på 20 år, siden skulle strømmen være gratis. Spådommen slo som kjent ikke helt til. Noen få år etter at byen hadde fått sin første automobil, var den første bussen i rute i Stavanger. Om den første bil ble det sagt, den kan styres med største letthet og bremses på et øyeblikk. Stavanger synes å leve under en lysere himmel enn på mange år. Likevel, sett med våre øyne, virker det hele temmelig beskjedent. 55% av lønnstakerne hadde for liten inntekt til å betale skatt, og den var den gangen under 400 kroner i året. Det var en tid preget av nøysomhet. Det viser blant annet boforholdene. I de små trehus kunne det bo opp til 20 personer, det vil si at det bare var ca. 4 kvadratmeter per person. Skiftende tider og skiftende konjunkturer hadde sett banker komme og gå. Til tider gikk det temmelig hardt utover dem med konkurser som det endelige resultat. Rogalandsbanken oppstod så å si på ruinene av 2 forretningsbanker som gikk konkurs. Gjennom alle kriser har imidlertid Stavanger Sparekasse greit seg takket være sin forsiktige politikk. Banken hadde sitt utspring i en gryende arbeiderbevegelse og ble småsparernes bank. Gjennom årene har den ytt store bidrag til sosiale, kulturelle og kunstneriske formål i byen. Fram mot Første verdenskrig utviklet byen seg i positiv retning. Både hermetikkindustrien og skipsfarten seilte i stadig medvind.
Ennå var seilskipene i flertall på havnen. For mange var enda skeptiske til jerndampskip, de svømmende jernbeholdere, som de ble kalt. Men mistroen til tross, både Stavanger Støperi og Rosenberg Veft hadde stadig nybygginger på beddingen. Så kom Første verdenskrig, og Stavanger mistet 22 skip, og 25 sjøfolk mistet livet. I land satt pengesterke folk og spekulerte i aksjer og skipsfart, og de hovet inn store pengesummer. Men disse årene hadde også en annen virkelighet som folk flest merket bedre enn overfloden hos de få. Det ble dyrtid og rasjonering. I 1916 var Stavanger den dyreste by i landet, og mange var ved å lide nød. Prisene på hermetikk sank drastisk, og fabrikantene satt med dyre innkjøp i olje og blikk. Mange måtte gi tapt for de harde tider, og i 1921 opplevde byen 88 konkurser. Også arbeiderne fikk merke den kritiske situasjonen. I disse årene var det gjennomsnittlig 114 arbeidsdager i fabrikker, der mer enn halvparten av byens arbeidere var involvert. Arbeidsledigheten steg til dramatiske høyder. Økende vareknapphet fikk kommunen til å engasjere seg på en rekke områder. Det ble opprettet et provianteringsråd, et kommunalt matsalg, et svineoppdretteri og slakteri. Det ble også dannet en brenselsforretning og en fiskehandel. Kommunen satte også i gang en utstrakt boligbygging, og i 1920 var over 100 personer ansatt i disse kommunale virksomheter. For om mulig å lette litt på situasjonen med den store arbeidsledigheten, ble det satt i gang såkalt nødsarbeid. Veien rundt Breiavatnet ble fullført. Også veien rundt Mosvatnet ble laget i disse årene. Arbeidet ble satt i gang som hjelp til selvhjelp. Og veien rundt Mosvatnet er siden blitt kalt selvhjelpsveien. Men på tross av disse tiltak så var situasjonen kritisk for mange. Det ble opprettet grøtstasjoner og delt ut gratis flesk til de som var dårligst stillet. Alle disse tiltakene tæret hardt på byens økonomi. En avis summerte tilstanden på denne måten. Produksjonslivet lider, industrien kjemper, kjøpeevnen minker og mennesker sulter. Ikke rart at utvandringen til USA fortsatte, men nå med begrensede kvoter. Så i 1925 fikk byen et velkomment avbrudd i bekymringene. Byen feiret sitt 800-årsjubileum med kongebesøk, utstilling og festivitas. Byen fikk tilbake bispestolen som den hadde mistet til Kristiansand. Ingen tvil om at folk møtte mannsterke opp for å feire begivenheten. Men de tunge tider varte ved. Aller verst ble forholdene i 1928, da kronen, som stadig hadde hatt synkende verdi, med ett ble skrevet opp til pari. Kommunen var nær ved å gå konkurs. Men så begynner utsiktene å lysne. Arbeidsledigheten begynner å gå nedover, og i 1929 har byen den laveste ledighet på 10 år. En forsiktig optimisme synes å gjøre seg gjeldende. Men gleden blir kortvarig. Fra nedgang og krakk i USA velte det en ny og voldsom depresjon inn over landet. De harde 30-årene har vi ofte hørt om. Men helsvarte ble forholdene ikke i Stavanger. Offentlig og privat byggeri holdt seg godt oppe, og da de verste årene, 1932 og 1933, var over, var virksomheten ganske livlig. Opplagene av skip tok slutt, og nybygginger ble kontrahert. I 1937 ble Sola flyplass åpnet, noe som skulle få stor betydning for byen.
Året etter fikk vi den lille Sørlandsbane som gikk fra Oslo til Kristiansand. Fra Kristiansand ble så passasjerene fraktet med busser til Flekkefjordsbanen, som så gikk til Stavanger. Det syntes å lysne, bare for å bli helsvart igjen i april 1940. Krigsårene gikk som i de fleste byer i Norge, med rekvirerte hus, rasjonering, arrestasjoner, henrettelser av gode borgere, krigshandlinger, tvangsutskrivninger av arbeidskraft til tyske formål, hele det velkjente apparatet. En tung tid som skapte samhold og bredere kontakt mellom byens jøssinger, avstand og kulde overfor Quislings medløpere. Kanskje var matmangelen mindre i Stavanger enn i mange andre byer, takket være det gode oppland. Smugling av mat fra bygdene mettet mer enn én sulten mann. Først i maidagene 1945 forsto folk hvilken trykk en hadde levd under. Når det ble borte, slapp det løs en glede og en lettelse, en tiltakslyst som ord neppe makter å skildre. Den som opplevde disse maidager kan aldri glemme dem, og en kunne ønske at en gnist av gleden fra den gang blusset litt friskere ved nasjonale festdager i dag. Og så gikk byen inn i enda en ny dag. Hvor mange ganger dette hadde hendt tidligere, kan vel ingen si, for byens historie er preget av kriser og vekst, ofte i rask veksling. Oppgavene sto så å si i kø. Byens ordfører spesifiserte de mest påtrengende oppgaver slik: boligbygging, kraftutbygging, vannforsyning. Oppgaver som ble løst etter hvert. Det folk flest kanskje la best merke til, var den store boligbygging som litt etter litt kom i gang, og som skapte hele nye bydeler. Selvsagt var dette et uttrykk for at folketallet hadde økt, men Stavanger hadde fremdeles under 50 000 innbyggere. Og selv om innflyttingen etter hvert økte, var nok bedre økonomi og større krav til bostandard en vesentlig del av forklaringen. Pågangen etter hus og tomter ble et problem som truet med å sprenge alle rammer, selv om deler av Hetland og Madla nå var kommet innenfor byens grenser. Man kan trygt si at på forholdsvis få år gjennomgikk Stavanger en større forandring enn den hadde gjort i alle tidligere år. Sentrum ble forandret. Nye forretningsbygg og hoteller ble bygd, og presset på den forholdsvis lille bykjernen har økt betraktelig. For en del år siden ble det planlagt vidtgående saneringer i området. Men pengemangel og litt ettertanke reddet store deler fra byplanleggernes linjal, noe senere tider er takknemlige for. Vekslende tider og skiftende behov har hatt sin klare betydning for utviklingen av Stavanger havn. Opprinnelig lå sjøhusene langs Vågen like i sjøkanten. Der lå seilskuten og lasset og losset. De større seilskip lå oppankret ute på Vågen, mens småbrygger her og der tok imot reisende fra omegn. Da dampskipene begynte å trafikere kysten, ankret disse opp ute på havnen av frykt for brann. Men utviklingen lot seg ikke stoppe, og etter hvert ble kaiene bygd ut. Omkring 1920 var det meste av de sentrale kaiområder utbygd.
og byen kunne ta imot en økende trafikk. Oljeutvinningen i Nordsjøen satte ny fart i utbyggingen av havne- og kaiområdet. At Stavanger ble utpekt til oljehovedstad har betydd en mektig vekstimpuls. Ikke bare i og omkring havnebassenget, men overalt i byen ble vi minnet om oljeindustriens dominerende plass i næringslivet. Mest synlig tårner den seg i Gausundvågen, i Gansfjorden og ved Rosenberg, der gigantiske konstruksjoner for virksomheten blir bygget. Man kan trygt påstå at alt dette har gitt Stavanger en ny vekt på Norges karte. Og Siddelsen har fått en ny og sterkere selvbevissthet. Det er slutt med hans beskjedne «Jeg er fra Stavanger, gjør det Norge». Nå sier han «Jeg er fra Stavanger, var det Norge?» Stavanger er blitt en ny by med et sikre grep på tilværelsen. Folk flest har bedre arbeid, mer penger, større krav til livet, både på godt og vondt. Livet er kanskje mer spennende enn før, men også mer utrygt. Fristelsene er flere, farene større. Og en oppvoksende slekt har kanskje en lettere ballast av de gamle borgerdyder. Færre faste normer, større risiko for forlis. Men aldri har vel ungdommen i Stavanger hatt flere og bedre tilbud om utdannelse i hjembyen enn nå. Det var et stort løft da gode borgere i sin tid fikk liv i den gamle katedralskole, som så lenge var byens fornemste lærested. I dag er tilbudene kraftig utvidet med sjømanns- og maskinistskole, tekniske skoler, lærerhøyskole, hotell- og hermetikkfagskole, yrkesskole, misjonshøyskole og sist, men ikke minst, distriktshøyskole med et godt utbygd forskningsmiljø. Kanskje blir drømmen om et universitet i Stavanger en gang til virkelighet. Den er det jo som danner utgangspunktet for alt som vokser frem på Ullandhaug. Til nå har vi konsentrert oss om byens vekst og økonomiske utvikling. Men la oss nå se litt på det folkeliv som utfoldet seg innen de gitte rammer før i tiden. Gjennom skiftende tider har torvet beholdt sin sentrale plass. Her sto i gamle dager mortepumpen, som onde tunger påsto pumpet mort i stedet for vann til mange av byens husstander. Torvet var også da en livlig handelsplass. Hit kom fiskerne med sin fangst i rikt utvalg, og billig mat må det ha vært. Et øskar brisling kostet ikke stort, og i mellomkrigstiden var det ofte billig salg på vårsild i februar-mars. 2 øre stykket var prisen. Handelen med landbruksprodukter var stor. Alt ferskt fra åkeren, og det duftet livlig av frukt fra Ryfylke og Hardanger. Og trengte en varmende klesplagg, så kunne en ta en tur på torvet og rette på det. I handeltiden var hele området fullt av kjerrer og hester, selv om det var stallplasser mange steder i byen. Og så sent som i 1924 hadde man planer om å bygge en stor ny stall for å dekke dette behovet. Lenger er det altså ikke siden bilens rolle i byen var ganske beskjeden. På Østre Havn lå jekter fra Hardanger med sine produkter, færinger, epler, eplemost. Og fra Ryfylke kom andre med favnved. Vår- og høstmarken var byen full av tilreisende fra distriktet. Ikke minst satte ungdom som søkte tjeneste og husdyr sitt preg på gatelivet. Folkelige forlystelser, litt fyll og klokkebytting satte enda litt farge på livet. I 20-30-årene, når klokken nærmet seg 7, dro mange av byens unge til sentrum. Kirkegaten var da samlingsstedet. Der spaserte man langsomt opp og ned, fra posthuset forbi den gamle brannstasjonen
og innover den smale, buktende gaten til musikk fra klokkespillet i domkirken. I nitiden gjentok akkurat det samme seg. Mange var kinogjengere, andre skulle på hykk, man sjekket ikke den gang. På den tid av døgnet var byens husmødre for lengst forsvunnet fra gatebildet. De hadde avsluttet sine innkjøp med en kaffekopp på Prommen, promenadekaféen midt i kirkegaten, eller på matstova på torvet. Yngre årganger landet gjerne på Romsøs konditori. Madlaveien var også populært sted for kveldsturer. Kanskje ble det også råd med en avstikker til kaféen på Mostun. I sommertiden var det dessuten servering både på Vålandspipa, på Byhaugen og også i Ullandhaugtårnet. Og var det dans om å gjøre, kunne man svinge seg i turnhallen, og i februar-mars ble det holdt karneval i Folkets hus. En gang iblant gjestet teatertrupper byen, men fast teater var lenge bare en drøm. Først etter mange forsøk, basert på privat offervilje, kom teatersaken inn i faste former. Men kinoene, de greide seg godt. De var privateide og ga pene overskudd. Så da kommunen overtok driften i 1920, da var det hele 13 kinoer i Stavanger. Lokalene var små og ytterst spartansk utstyrt. Og musikken som ledsaget stumfilmen ble besørget på et nedtrampet piano. Malere og musikere hadde trange kår. Så de fleste malere som drømte om å ha kunsten som levebrød, de utvandret gjerne til Oslo. For musikerne ble det først ordnede forhold da kringkastingen fikk sitt Stavanger ensemble. I dag har byen både konserthus og symfoniorkester. En viktig side ved musikklivet er sangkorene, som både hadde og har en stor oppslutning. De tallrike sangluene som lyser opp på en 17. mai røper det. Men kanskje det tydeligste særtrekk ved byens kulturelle liv er den sterke religiøse og humanitære virksomhet. Det norske misjonsselskap ble stiftet her og har sitt hovedkvarter her. IOGT og KFUM har stor oppslutning, og typisk er det mange sekter og bedehus som har tilhold i Stavanger. Avgjørende for økonomien i slike tiltak har nok de utallige syforeninger vært. Her ble det strikket og sydd og brodert til basarer for ideelle formål. Alle disse religiøse og humanitære tiltak ga byen ry som pietistisk og mørk. Det er påstander som stavangerne selv opplever som uriktige. Men sikkert er det at disse virksomheter sparte det lille bysamfunn for mye sorg og elendighet. En ekte siddis er sterkt knyttet til byen sin. Enklest har kanskje dikterpresten Jonas Dahl uttrykt gleden over gjensynet med barndomsbyen. Han går utover stranden og stryker hånden mot husveggene, mens han så å si suger inn hjemmegleden gjennom fingertuppene. Og de som har reist ut, ja, de synger gjerne som Pitter i Makta på stranden. Nei, ingen er som du. Stavanger, Stavanger, i solskinn i slur ifra nord. Stavanger, Stavanger, deg liker jeg best.